Nå braker det løs i andredivisjon i år. Hva er forventninger til denne sesongen her? Nei, altså forventningene og målet vårt er jo å rykke opp. Det har vi egentlig vært ganske klare på helt siden vi var i Tyrkia. Hadde litt sånn møte om målsetning for sesongen. Så jeg tror ikke vi skal være så redde for å si det. Vi har målet om å rykke opp, og så får vi se om vi får det til. Hva gjorde den sesongen i fjor med laget som helhet? Altså vi tappte jo mye og gikk jo på litt smeller og sånne ting, men jeg tror at vi har kommet veldig styrka ut av det. Som enkeltspiller er jo en ting at man får testa seg på et nivå høyere og se jo at ja, vi rykka ned, men at man følte at vi var jo med i mange kamper og føler at man har noe å gjøre der. Og ikke minst som lag, særlig defensivt, merka vi veldig at det var en annen hverdag. Så der har vi lært mye, synes jeg, og tatt store steg både i fjor, men også gjennom vinteren. Og det er nok litt erfaringer vi tok med fra i fjor. Dere har mistet spillere, og så har det kommet noen spillere inn. Hvordan er årets lag? Ja, vi har jo mista spillere som spilte mye, og som også har gått til lag på høyere nivå. Så det er jo klart det er jo et tap å miste gode spillere. Samtidig så har vi fått inn nye spennende typer. Pluss at vi er en ung gruppe som gjør jo at altså, de unge utvikler seg fort. Så det å få ett år til på baken og med Adecco-erfaring, så gjør jo det at vi står godt rusta. Jeg tror vi er minst på det nivået vi var på samme tid i fjor. Det tror jeg. Ekspertene spår dere rett opp. Det er det dere forventer selv av sesongen også? Ja, som sagt så er det målet vi har. Og vi har fått bekreftet nå i treningsmatcher, særlig de siste 3-4 kampene, at vi står godt først mot Asker, da, som kommer til å bli sterke og blir topplag. Og så mot Elverum her hjemme. Så vi bør være med å kjempe helt i toppen, og vi tror og håper at vi er gode nok til å kunne rykke opp. Ja, da får vi. Bare hyggelig.